Her har jeg startet opp PowerPoint på datamaskinen og startet med en ny presentasjon. Så vi skal prøve da å lage en sånn liten partikkel i PowerPoint. Det første jeg skal gjøre er å høyreklikke opp på det første lysbildet. Så velge oppsett, og så tomt. Da ser du at det er helt blankt her. Så går du på sett inn, så går du på figurer, den lille pila der. Så tar du ut en ellipse. Hvis du bare trekker den ut her, så kan du få forskjellige former. Men vi vil at den skal få akkurat sirkelform, og da må du holde inne Shift, den lille pila over CTRL på tastaturet, samtidig som du trekker. Da får du sirkelform på den figuren du har der. Skal vi endre litt på fargene her, sånn at den ser litt mer tredimensjonal ut. Det første vi gjør er å gå på figurkontur, altså streken rundt, og sette den til ingenting. Så går vi på figurfyll, gradering, så velger du en av de graderingene som er her. Sånn. Så går vi på nytt på figurfyll, og så gradering, og så går du på flere graderinger her. Og da får du innstillingen for graderingene her borte. Så her kan du bestemme fargene. Så hvis jeg trykker på en av de her så ser ut som blyant, så kan jeg bestemme de fargene skal være her. Jeg synes jo den blå fargen der, den er litt lys, så da går jeg der nede, og så går jeg på en mørkere blå farg, da ser du mørkere i midten der. Så hvis jeg vrir på de her gliderne her, så vil den partikkelen få litt forskjellig. Vi kan ta for eksempel linjær, så kan vi endre vinkelen litt grann. Sånn. Og da synes jeg den der partikkelen ser, ja, det var det der, ser ok ut. Og grunnen til at vi bruker PowerPoint til det her, er at vi kan lagre det her som et bilde med gjennomsiktig bakgrunn. Så hvis jeg velger den sirkelen her, og så høyreklikk, så trykker jeg på lagre som bilde der. Så kan jeg lagre den, du ser at jeg har holdt på med det her før, som partikkel. Partikkel blå med to A. Jeg liker å ikke bruke A og Å når det er noe jeg skal bruke inn i programmene. Fordi i noen programmer så fungerer ikke de nordiske bokstavene. Så kaller den der for partikkel blå. Den skal da inn i tankeball og brukes som en partikkel der. Det kan vi se på i neste video.